Glasshytta er åpen hver dag. Vi blåser mandag til fredag til ca. 4:15, åpen til 5. Så alle er hjertelig velkommen inn og kommer og se på, handle eller bare se seg om. Det er veldig fint i Moloveien her vi ligger. Fint turområde. Og både lokale og produkter er jo en opplevelse å oppleve. Det. Så alle må huske å ta seg en tur og se. Ovnen går året rundt, døgnet rundt, hver dag, og den tar 3-4 dager å stoppe, og 2-3-4 dager å skru på igjen. Derfor så er det vi nødt til å produsere hele tiden med den. Og det er 1160 grader inn i smelteovnen når vi jobber, og det er 1270 grader når vi smelter glasset. Laget av metall, de fleste av dem. Nokre verktøy laget av tre, og de må ligge i vatten for å suge til seg vatten hele tiden. For når vi skal ha glasset nede, så er det dampen som gjør at det ikke fester seg fast.